Hallo! Hei, Sondre! Sorry, tilgi meg! Jeg vet ikke hva jeg gjør. Altså, jeg vurderer nå å høre med Preben om han er en bey. Ja, jeg vet at jeg er en bey, for jeg er snart hos deg allerede. Ja, men har du, okay, har du med ekstra luft, da? Både ja og nei. Vi kan overleve til Dennis klarer å komme seg bort. Det har jeg... Du må redde Sondre! Saving Private Sondre! Gå, Preben! Nytt oppdrag, vær så god! Ja, men altså, det var 800 og så 3000, sant? 803 000. Jeg vurderer nå å gå ned i den og se, men det kan jeg ikke gjøre hvis du ikke har mer luft. Jeg tror du burde vurdere å reise tilbake, Sondre, og så komme igjen. Åh, du ødelegger livet mitt, Dennis! Ja, jeg prøver å redde livet ditt! Jeg kan ikke reise tilbake hvis han ikke har... Hadde du bare klart å komme bort hit med en gang, så kunne jeg vært inne i en hule nå og hatt det gøy. Men i stedet så ender det opp med at jeg ikke får ha det gøy. Men jeg har funnet to andre huler, så jeg bare går inn via. Ja, så du får ha det gøy, og jeg må bare løpe frem og tilbake som en sånn... Se her, her er denne hule! Oi! Oi, så gøy da! Jeg har også tre lufttanker på meg. Oi, det var synd. Ja, problemet er det, Sondre, at jeg har bare en ekstra tank, fordi Dennis har stukket av med de andre. Ja, så man skriter meg! Ja, for å redde Sondre! Ja, som du suger til å gjøre! Det var ment godt. Ja, det telser ikke når du ikke klarer det. Ruben, ikke vær stille. Jeg la jo dere snakke som vi skal ikke. Jeg begynner å avbryte det hvis dere snakker. Skal jeg gjøre det? Ja, ok, da gjør jeg det fra nå. Kjempefint. Ja, men jeg, Ruben... Nå har jeg noe jeg skal... Nei, det er jo så... Kan ikke du gjøre det? Men... Nei, det går ikke. Nei, og så er vi her. Nei, se på dere. Hva er det jeg hører nå? Er det... Er det... Jeg tror det er lurt at du... Nei, du kan ikke gjøre det, så prøver jeg. Jeg bare, du... Nei, sånn det... Åh, Dennis, det går ikke. Altså, jeg har ikke noe bedre... Nei, det kan du ikke gjøre. Jeg har ikke noe bedre å gjøre, for jeg må bare løpe tilbake her! Så jeg kan i det minste hjelpe deg! Ok, det er kjedelig! Hører jeg en sånnere... Nei, det er... Jeg fant en Builders One, nametag, gunpowder, en floppy disk. Og en hestarmer, by the way. Du er en floppy disk. Ja, prøv å få en hest på månen, da. Vent, vi har prøvd. Ja. Nei, det gikk ikke så bra da. Det gikk veldig, veldig dårlig. Ok. Ja, nå skal du ta med Sondre fra deg. Ja. Hva da? Gå ned i kjelleren. Er ikke det her, er ikke hele huset ditt en kjeller da? Oh, snap! Kjelleren er det laveste punktet. Det er det laveste punktet. Gå ned trappa der borte, ja. For nå fant jeg et nytt hull, jeg vet ikke om vi har vært her nede. Og så går du bortover. Åh, oh, shit. Herregud, nå er det drama her. Gutta, det er drama her. En edderkopp med oksygen. Det går bra. Der borte? Mhm. Det er komplisert. Hvordan skal jeg komme bort dit da? Nei, altså når du har jetpack så er det enkelt. For bitch. Du kan ikke bare... Wow, ordbruk, Ruben. Det er ikke vann. Oi. Falt ned kvalen min. Åh, dritt, Sondre. Har du ikke noe sånn stein på deg eller noe? Nei! Sånn er det når du skal prøve med parkour. Det, hæ, Dennis? Hva? Det hullet som du er nedi, sant? Ja. Er det rett ved siden av Village? Pluss 2600 pluss 900 er jeg på nå. Åja, ok. Ja. Jeg har mange huller, skjønner jeg. Nei, men fordi at jeg er i en hull nå, men det er torches. Altså, er det fordi at vi har satt de opp, eller? Er det der fordi at det er det? Nei, det er torches der, men jeg bruker bare glows on torches for å se det sånn. Ja, men jeg bare lurer på om folk har vært der før eller ikke. Nei, nei. Det ligger masse ting her, da. Hvis det er loot her, så er det safe. Det betyr at ingen har vært her. Ok. For da tør jeg ikke å gå lenger inn. Vi må vente på deg, Sondre. Det er godt å ta sin tid her. Ok, gutt. Da, jeg skal gå mot bossen igjen da. Oi, jeg fant en floppy disk. Fant du en boss? Ja, og så fant jeg musikkdisk, noe hestarmer. Og en floppy disk til. Jeg legger bare alt i sekken min, jeg skal ta den igjen. Men skal vi bare møtes i basen, Sondre? Jeg er på vei til deg nå, jeg. Åja. Her er bossen! Jeg begynner å hikke og greier. Åh, oh, shit! Har du funnet bossen, Dennis? Ja, han kaster meg i gårde. Au! Han var sinnet der. Ja, han prøver å kaste deg i lava, han, by the way. Åja, det er det han prøver på, ja. det gjør mening nå. Så rolig er det, Dennis. Åja, det er det han prøver på. Koselig. Trivelig. Men hvordan skal jeg drepe han? Jeg får gjort noe damage på han. Åh, jeg brenner! Du kommer til å dø... Fatt, jeg hører det ditt nå, eller? Å nei, jeg nekter å dø. Men hvordan du dreper han da? Bare løp du den hvis ikke du klarer nei, å drepe han. Sånn der, men ja, ok, ok. Nei, det går bra, det går bra. Jeg tok hesten din, sånn, eller? Jeg må bare ha jetpacken min på. Så må jeg bare hile opp litt nå, jeg må bare slappe litt her. Det går bra. Nå roer oss kraftig ned. Fatt, et annet hør, det.
Wow. Det er ikke noe stress det her, bare for meg å stå her og heale den opp. Jeg har allerede drept halvparten av åpen hans, liksom. Nå skal jeg wrench, da. Åh. Du en wrench. Jeg hører bare masse negativitet, så jeg gjør det, men. Ja, fordi Sondre har jo byttet den portaldøra, så jeg kommer ikke bort til quarry min for å hente den. Nei, men du kan ta med min quarry! Jeg har ikke lyst til å ta med din quarry. Du kan ta med min quarry? Ja, men du har så komplisert den quarry. Den er så langt unna det nå. Gå bort til ta premien. Premien, stopp! Ta min, da. Den er jo mest stopp. Simple. Hæ? Stoppe her? Stopp der! Ja, men jeg får ikke revenge, da. Bare ta en quarry, og så... Men ting er det jeg ville at du skulle ha med endetanken i tillegg. Du gjør ting så komplisert, Ruben. Hæ? Hvis du bare hører på det jeg har å si. Ja, det er bare så mye snakk at du bare blokka deg ute. Nei, jeg skjønner ikke hvordan du var fit for militæret, men du takler ikke stress for alt i verden. Det er ikke stress, det er bare at dere sa så utrolig mye ting på en gang. Det er bare, det gjør det i krigsfilmer også, sier du ting hele tiden, og så dør folk. Jeg hører ikke hva du sier, jeg blokker ut. Ja, jeg ser det. Jeg er glad ikke jeg var i militæret, og skal ha Ruben som kommandant. Jeg var ikke kommandant. Nei, men jeg hadde fare for det. Hadde du vært i militæret, så hadde det vært fare for at du kunne ha blitt det. What? Hei, jeg grepte bossen, by the way. Hey! Nei, level 1000. Hæ? Hæ? Ble du level 1000? Nei, jeg er level 22. Åja. Ah, hey, han jugde! De har skeletonsen, det er jo helt... ...ville. Gutta, se hva jeg fant her, da! Fant du recipeen? Hva fant du? I probably need a tie one dungeon key. Faen, får jeg tak i den, da? Nei, jeg har den her. Nei, det går bra. Kan være at vi finner en ny boss. Der er en creeper her, da. NASA Workbench Schematic! Har du den? Oi! Ja, jeg har den, gutta! Bra jobba, Dennis. Du har gjort noe produktivt. Det har ikke jeg. Det vet vi. Og ikke bare det, men jeg fant masse glowstone her, så ta med oss, så vi kan få litt mer lys. Hvordan kom hesten så over det? Oh. Så det betyr at vi kan nå dra videre til Mars, vi nå! Nice! Bare sånn... Vi må bare vente på Ruben slutter å overloade. Ruben, gidder du å ta med deg NASA Workbench? Ja, det har vi kanskje. Jeg har... Oh, shit! NASA Workbench har... Tar med så mye som mulig rakettmateriell vi kan, vi trenger mer. Hvis jeg fant ikke du akkurat schematic for NASA Workbench? Ja, det er oppskrift. Ja, hvordan kan jeg ta med? Det er skjønt, boss! Var det det du... Nei, det er for Tier 2 Rocket. Tier 2 Rocket du har? Ja, men det er det vi må ha for å komme til Mars. Ok, ja. Hey, Dennis, hva var det du slåss mot? En annen endefyr. Ok, for vi har skeleton-boss. Han glitcher hos meg, ass. Ah. Han, han har meg, han har meg! Oh, shit. Nå får han ikke tak i meg. Nei, du har meg! Hør på, han kastet deg på meg! Kom igjen, gutta. Shit, hører du latteren hans, eller? Ah, vi tok av isen! Treffer vi? Ikke han død? Jo, han er jo død. Er han død? Åja, oh, shit! Åh, det var rett før vi bare... Åh, levler! Levler, åh! Sprengte til å bite av. By the way, husk å ta med så mange glowstone torches som mulig når jeg går hjem igjen, da. Ja, det er lurt. Jeg bare lar alt være mørkt. Ja, det er lurt på Mars. Preben? Nei, ja, det er tilbake samme veien, da. Det ender tanken din, det fungerer ikke. Ok. Ta med min, da. Ja, nå... Du har sikkert ødelagt. Jeg prøvde å si det til deg i sted. Ja, ja, det var bare at når jeg fikset preben sin nå, så vil jo den... Jeg vet ikke hva som skjer. Du får ikke lava fra, jeg håper å si, fra... Har du prøvd å snu den? Ja. Nå får jeg kanskje litt... Nei, vet du faen. Jeg må bare vente til å se om det kommer igjen. Nå har jeg Schematic, så vi skal lage nye raketter. Håper jeg, bare sånn at vi må bare putte en rakett og så oppgradere den litt. Ja, Schematic, vi også. Hvor, skal det være oransje nede? Ny Builders Wand! Nice! Jeg har mange av de. Har du Builders Wand? Jeg har to av de. Nice, nice. Var det ikke brukt de før? Nei, altså, jeg fikk de akkurat, da. Ah, ja. Jeg har ikke hatt det før nå. Hvis du bare tar med alt det Preben har her sånn, så er det sikkert ok. Ja, ja, ja. Hæ? Alt det er sånn? Ja, sikkert. Jeg kan bare bruke pickaxe på alt. Jeg husker ikke om Preben laget evig lava ting eller ikke. Jo, jeg gjorde det, men... Det er ikke sånn bøttesystem? Nei, det var sånn endertank, men... Ja, men, ja, men det er ikke sånn bøttesystem i Nether. Den fylte på, liksom. Det tror jeg ikke. Creeper. Den pumpet opp fra... Ja, hvis den pumper opp, så... Ja, og så ga den lava til seg selv, liksom. Ja, men hvis den var tom nå, Ruben, så ville jeg ikke tatt min, for da er det feil. Nei, men det ser ut som den fylte seg opp igjen. Du hadde bare skrudd den feil. Ja. Kanskje det, kanskje. Nei, ja. Ta med den, da. Skal jeg ønske jeg hadde men, en liten, tung ting, så jeg kan bare legge på W-knappen nå, for det er bare å holde fremover, egentlig. Du kan skile en gaffel ned i tastaturen. Okay, jeg har prøvd det før, men det fungerer ikke så bra. Den ene tanken min er tom. Oi, jeg har en samme! Ja, men jeg hadde en full også. Hvor ble det den? Jeg lobbet den over deg. Det var skikkelig farlig å hente den endvegg-greiene til Preben, fordi... den quarryen din, ja. Den er så dyp, og så er det lava der nede.
Og så alt er jo satt på kanten, og jeg skal plukke det vekk, vet du, så holdt på dette ut. Å ja, sånn, ja. Men jeg gleder det da. Nå har jeg fått i hvert fall en Corey. Kan ta med ME-systemet også. Nå vet ikke det veldig mye, ja. Nei, nei, nei. Vi kommer til sikkert å trenge det for å komme oss til Mars. Du kan bare gå inn og ut, da. Hallo. Ta med alt Preben har, jeg. Vi trenger alt. Jeg tror vi trenger å lage en Corey her oppe også. Jeg tror det blir vanskelig hvis vi må bygge 4 nye raketter nå. Ja. Ja, men skal vi bare løpe hjem og hente ting, for Ruben bruker så utrolig lang tid på det. Ja, jeg tror vi satt, vi ga Ruben ansvar for noe som helst. Han bare, ja, ikke sant? Kunne ha gjort det kjappere. Han bare overloader og bare, nei, nå gidder jeg ikke gjøre noen ting, for jeg, det er 2 stykker som snakker samtidig her. Hæ? Men hva var kortsa tilbake? Hva er det sånn? 170-700. Ok, greit. Ferdig snakka. Nice! Kan noe da, ok? Hey, high five! Psych! Skulle du jabbe meg? Hæ? Jabbe? Jabbe? Jabbe var det etter. Oh my god! Oi, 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 oi. Å herregud, Sondre, jeg er så skuffet over deg nå. Sorry for at jeg ikke er down with the lingo da, mat. Du har blitt en svarsvarende uten å ha barn. Og kone for den saks skyld. Det eneste jeg har å si til det er at på kartet her så ser det ut som det er en penis der borte. Å oh, ja, det er typisk dad jokes. Ja. Men hva slags, det er sånn vitser rundt det med peniser på månen og sånn, herregud. Nei. Det er bare for de som er litt sånn retarderte som deg, Sondre. Ja, ok, ok, det er det, ja. Vi går den veien. Nå er jeg på månen igjen. Hvorfor er det svart her, Sondre? Slutt å se den i rumpelet til Sondre. Fordi Ruben ødeland. Ja, men er det farlig? Ja. Svart? Hvorfor ordner vi det ikke da? Fordi Ruben ødeland, hans jobb. Nei. Ruben må fikse det. Nei. Han kastet et eller annet inn i en sånn den ble ødelagt. Jeg kastet bare vanlig blokk med støff i. Ja, det ble jo fremdeles ødelagt, det er irrelevant. Og du skal fortsatt fikse det. Nei, må du gi det. Nei. Skjønner du hva jeg har levd med hele livet mitt? Nei, må du gi det. Jeg begynner å skjønne det. Jeg kan fremdeles ikke skjønne at du faktisk har klart å lide med det hele livet ditt. Jeg skjønner ikke, hva må overtale meg til å gi rum en jobb, ja. Okay, jeg la en schematic til inne i kista her, ja. Ja, men nå skal oi, der stakk vrensjen min, ha det. Du kan ikke bare droppe. Det er jo min kiste, sånn. Hæ? Det er ikke noe eget. Det er ikke noe lag, det er typisk. Nå er vi samarbeid. Vi deler alt. Ok, ok. I den andre gullkista her borte. Så er det mine ting. Nei, så er det alt støffet til Preben. Nei, det er ikke noe tre. Alt er en. En for alle, alle for en. Jeg bare hentet Preben sin Corey. Ja, det er greit. Du kan si at det... Det er derfor jeg sa det var dine ting. Det var Preben sitt. Det var Preben sine ting oppi der sånn. Nå er det alles. Du hentet alt av de andre Prebene hadde, og så... Ja, det er noe. Ja. Det var jo meningen. Jeg gjorde faktisk ikke det. Hvorfor ikke? Vi kunne ha tatt det, Ruben, sammen. Men kan jeg få lov å gå og hjelpe Ruben nå? Ja, du skal få lov. Kom. Ruben, du skal være på månen, da. Oi. Kan ikke vi være to? Det går mye fortere. Nei, Ruben, du er nå på luftansvar only. Nei, nå er jeg tilbake. Hallo, jeg sitter fast. Det var dumt. Du må hoppe. Og så må du dukke. Og så må du hoppe. Og så må du dabbe. Nei, så bare gå i... Eller jabbe, som Sondre sier. Game mode 1. Nei, jeg fiksa det. Jeg bare hogga det som under meg. Ok, men jeg tar og henter et MS-system, så du slipper å sortere det greia. Jeg har gjort det jo! Jeg har hentet hele greia til Preben. Har du det? Nå henter jeg min i tillegg, så får vi enda med ting. Hent noen av harddiskene mine, da. Ja, jeg henter alle harddiskene dine også. Jeg henter storage-greier de også. Ja, jeg har masse sånne store harddisker. Ja. Jeg har en 16 på. Jeg bare tar og stapper alle årsa av det greiene vi har utenfor, så stapper jeg inn i MS-systemene først. Ja, vi trenger alt. Ok, I'm back here. Får vi en Corey i gang på måneden, eller? Det ligger klart til Preben. Vær så god, Preben. Jeg setter opp MS-systemet, hvis du kan fyre opp Corey'en, Ruben. Ja, jeg er her nede nå, jeg. Don't give me the Corey, dere vet hva som skjer da. Hashtag episode 1. Ruben er på jorda? Jeg er på jorda. Åja, ok. Ja, jeg kan gjøre de to tingene. Gjør bare de to tingene, ikke noe mer. Nei, når jeg har gjort det, så er jeg ferdig. Da skal du sette deg ned og spise potetgull eller noe. Hei, potetgull, hvor da? På månen. Tenk hvordan det er å spise potetgull på månen. Nei, det smaker sikkert helt likt. Ja, men hvor kult det er, liksom? Knasende i munnen, og så har du ikke gravitasjon ordentlig, så er det sånn... Du bare choker når du puster inn, da. Kanskje ikke det. Nei, det er en måte jeg har lyst til å dø på, så er vi greit potetgull. Ironisk nok, så kommer jeg sikkert ikke til å ha potetgull nå, når jeg sa det. Skal vi ta med de der storage-modulene og sånt? Jeg husker ikke hva det ble. Refinery og sånt? Nei, det trenger kanskje ikke. Jeg tar med denne greiene her nede til å kompresse shit. Gudene vet hvor vanskelig det blir å komme seg til Mars.
Det er det som måler. Kommer jeg til Mars? Vi skal til Mars. Det tar ganske lang tid å komme til Mars. Hold ut til Mars, folkens! Vi er i juli nå. Men det er ikke mange episoder igjen, liksom, så det tar litt tid å komme til Mars da. Ja. Men ikke kjeste bare rummet sin, for jeg skal legge masse dritt inn i det. Alle. Ja, gøy. Nei, den er. Jeg elsker når du lager de lydene der, egentlig. Det er sånn her! Ja. Av en eller annen grunn så er det tilfredsstillende å høre på. Takk skal du ha. Du er... Det er litt creepy, egentlig. Du er ikke den eneste jeg har tilfredsstilt i mitt liv, sier du sånn. Hey! Kjære til alle damene her ute. Faen. Jeg tar alle. Mark. Jeg bare stjerner en annen Redstone jetpack, for jeg minner nesten tom. Skal jeg ta med en til hest, eller? Tok du jetpacken min? Jeg må jo ha en hest på Mars. Teste det. Eller, her, hva skjedde med jetpacken min? Ødela du jetpacken min? Nei. Jeg skal sjekke om jeg mistet den, men jeg fant den igjen. Det er din som ligger her, jeg bare bytter ut. Vi har sammen med den, liksom. Ja. Fuck, vi må bygge ny. Hæ? Hva må vi bygge, Dennis? Vi må lage Tartorakket. Da må vi bygge alt på nytt, tror jeg. Nei, kødder du nå? Rocket. Det er ikke mulig å bare dekonstruere den roketten vi har da, for det skal si at Tier 2-rocket er... Åja, da må vi ha Heavy Duty Plate. Det er da Compressed Meteoric Iron og Heavy Duty Plate. Der ser du. Nei. Vi har liksom fire av de. Men vi har jo tingene vi trenger da, til å lage flere av de. Da starter jeg på den gode jakta. Vi har ikke mange episoder på rekken. Vi skal greie det. Ja. Vårt mål er å lande på Mars. Så jeg starter bare å hente Meteoric Iron, sier jeg da. Jeg lager et par av de i hvert fall. Ja, jeg bare starter. Så dere må bare komme tilbake. Preben, din jobb nå er, siden vi har uendelig med luft, uansett. Ja. Så din jobb nå er å gå og hente det Meteoric Iron nå. Sånn, de som vi allerede har minet noen av. Jeg bare kjører på, Preben. Ok. Skal vi bare drite hjemme i systemet nå? Ja. Det kan de to andre gutter gjøre. Vi må jobbe på livet. Sånn dere gjør det, for han kan det. Ja. Preben, du er også minet. Ja, jeg loka, Max. Jeg husker ikke hvordan du fikk strøm. Så, Sondre, vær så god. Okay, Preben, du er på minet du også. Vi må finne... Alt for mye akkurat da. Men hadde du alle delene? Ja, alt skal være. Ok, bra. Jeg bare husker... Nei, vent! Nå holdt jeg på å stikke av med ME-kabler her. De trenger da. Så. Skal vi prøve å regne hvor mange vi trenger egentlig? Så vi trenger 18... La oss si bare 20 vi da. Så vi trenger 80 stykker. Oi. Raw med... Så jeg, basically vil være innenfor 100%, 100 stykker. What? 100 sånne må jeg ha, og jeg har to. Jeg har allerede tre. Ja, men hvis alle er med på det, alle jeg som miner som bare fy, så går det jo fort da. Jeg kommer tilbake nå. Vi kan jo prøve å, hva heter det for noe sånn, ikke smelte det, men sånn... Nå blir det natt! Ja, prøv det. Nå blir det natt på månen. Hype! Ja. Hvis jeg lurer på, hvis det er et bakgrunn nå, så beklager jeg det. Det er bare masse chicks som er her for meg. Nei, ja, det er sånn der, vi er på spekondoret, så er det sånn der... Vi har de fest. Party! Vi har sånn der, sminke med. Vi skal bli sminket etterpå. Preben skal, for han er en bitch. Yay! Da er jeg 5 stykker, men hvis det er mulig å kompresse dem, så trenger vi bare 50. Hvis du har masse leveler, Danny, så burde du kanskje enchante pickaxen og se om du får sånn her... Bror! Unbreaking 3, Efficiency 4 og Silk Touch. Jeg bare miner så mye Meteoric Iron som jeg finner nå. Jeg har 10 raw Meteoric Iron. Nei, jeg har 7, så det går jo fort da. Det ligger jo overalt det. Men jeg, kanskje jeg skal lage en egen kiste for det, da? Ja. Ja. Som sagt, vi trenger 100 av de. Jeg har 29 kister. Og så trenger vi også masse mer stål og sånn. Altså, Sondre, du er bare på stål ut igjen, da. Vi må ha heavy duty plates. Ja, jeg er på å hente råmaterialer hjemmefra. Ja, er det mulig å resirkulere rakettene, kanskje? Ja, hvordan er det da? Vet du hva skal jeg gjøre før jeg begynner å hogge ned de greiene? Oi, rape litt, men... Jeg skal plante trær. Hvorfor det? Fordi jeg hentet de rosa trærne hjemme. Ok. Så jeg har lyst til å plante litt rosa trær, ok? Stay focused, everyone. Fokuser på oppgaven nå. Oi, nå er det månesombier. Og creepers. Det er fortsatt natt der, eller? Hva skjer? Ja, det blir natt, ja. Men det har aldri vært natt der. Det er fordi det tar lang tid. Det er en annen tidsting. Da må vi begynne å lyse opp her, da. Ja, jeg lyser opp litt i basen, men jeg prøver å drepe litt zombier nå. Ja, lyser opp der du dreper de, da, så jeg slipper å spåne nye. Creeperne har... De har kommet seg til månen med luftmaske, oksygen og sånne ting. Ja, for de har jo armer! De har... Nei. Men jeg har fått hjelp av noen, da. Hvem er her som har hjelpet de? 11% har jeg fått til alene.
Nice. Hey, sykt du skryter. Jeg prøver jo å... Jeg drar opp moralen her. Hvilken kiste har du lagt mitt opp til? En av de små. Men er du bra. Sikker på at vi må ha 100 stykker? Det er innenfor, ja. Vi har jo allerede 21, da, så det er ganske greit. Vi er jo fire stykker i Østerbremen. Jo, jo, men han, du snakket jo først om 20, og så sa du... Ja, 20 per rakett. Oh, ja, per rakett, ja. Men er det ikke mulig å på en eller annen måte ta en rakett og bare få tilbake alle heavy duty placer i hvert fall? Disassemble den, eller? Ja. Jeg tviler egentlig. Det hadde vært litt sånn utypisk, føler jeg. Der er jo modda Minecraft, da. Oi, der er mange stacks med aluminium, da. Vi må virkelig lyse opp her, i hvert fall. Ja, jeg har slengt opp litt lys her, da. Au. Ja, det, vi kan ikke ha det her natt her. Vi må ha lys. Vi kan ikke ha natt her. Nei, sola, kom tilbake. Ja, vi må ha lys, liksom. Kom igjen. Nei, så kommer det en dritt zombie, da. Får ikke tatt ned meteoritten. Hvordan går det hvis jeg bruker en diamond pickaxe, da? Går det fortere? Tingen er at det hjelper ikke å gjøre inn heller, for de hopper jo bare over. Ja. Jeg lyser opp overalt her, i hvert fall. Ja. Me too. Jeg skal ikke utfordre skeletons på månen, i hvert fall. Det holder meg unna. Du vet, da kommer... Åh, natta kommer til å være like lenge som dagen. Det er evig natt der oppe, da. Nei, det er det jo ikke. Det har jo nettopp blitt... Ja, evig for meg er over en halvtime. Åh, jævla! Skelly! Åh! Han skyter så fort at han skyter meg opp i luft, og så bare fortsatt å skyte seg og kommer aldri ned til bakken igjen. The real struggles of outer space. Ja. Oi, han skyter meg opp igjen. Der. Ok, da har jeg pakket sammen pulverizers og sånn elektrisk furnaces. Ja, vi må okay. Se om vi greier å få pulverizer i Metroartic Iron. Det har vært så gul, da. Jeg regner med at det går bra. Derfor jeg tar det med. Da fant jeg enda en. Nå har jeg utrolig mange creeps etter meg. Nei, det var ikke den jeg skulle... Tiltrekker du creeps, du, ja. Tok du med pulverizer, Sondre? Var det det du sa? Ja, jeg pakket den da. Ah, ja, ok. Ja, jeg også hadde. Ja, ja, men da har vi... Da har vi to. Men... Ja, vi trenger ikke flere å være... Jeg har tre, da. Så. Har du pil og bua eller noe sånt? Fordi at... Struggles are real? Ja, problemet er nå at det er masse creepers i basen. Ja, jeg har en musket. Jeg kan prøve å skyte de. Jeg har vært å lyse opp en del av området her, da. Ja, men det er fortalt masse under trærne mine, og... Du må lyse opp mer, da. Rett under han som står på toppen av treet. Der har vi en. Ja, jeg sitter her og... Hjelp! Hjelp! Ruben! Preben? Se Ruben jogger i slow-mo og bare ikke bryr seg. Nei. Nei, å, dumme zombie. Ja, begynn å bry deg! Ja, jeg skal hente musketen hvis du bare... Der, og så må jeg kulene. Hvor er kulene? Der er kulene, og så løp! Sånn. Dere lever på kanten nå, altså. Nei, vi lever på månen. Skyt! Wow. Ok, det funker å skyte på månen, det er jo... Det er en del... Det begynner å bli lite av de der fuckings greiene. Og jeg fant to. Tre, fire! Oi, her var det mange, nice. More metal of the grail. Er det bare jeg som er på mine-ruten nå? Ja, for det prøver å rydde opp i... Ja, men det kan Ruben gjøre. Mine, Preben! Ja, jeg må ha jetpacket min. Jeg har unnskyldninger igjen nå. Nei, jeg hører forklaringer. Men det er unnskyldninger, det. Trenger man forklare seg hvis man ikke har gjort noe galt? Forklaringer er unnskyldninger på et annet språk. Nei. Hæ? Ok, men det er alt man prøver å forklare en unnskyldning, da. Ja. Uansett. Ja, man trenger aldri å forklare seg. Kan du forklare meg veien til nærmeste bensinstasjon? Vet du hva jeg sier da? Fuck off, hvem er du som snakker til meg? Og så går jeg. Og så kommer du tilbake i neste episode! Ha det! Fuck off! Til alle som ikke er dere som ser på. Jeg er glad i dere som ser på da. Dere er veldig glad. Ha det.